Я более. Я. Da har vi stått opp, eller de fleste, noen har stått opp. Vi har sovet godt. Det har vært 7 grader i natt, så det har ikke vært veldig kaldt. Vinden løya i går kveld, som dere så, så det har vært ganske bra. Nå har det begynt å blåse. Så det skal bli vindkastene, sånn som vi hadde på dagen i går, opp til 10 i vind. Så. Men vi må nyte morgenen nå, så jeg skal få i meg kaffekoppen min, og så skal jeg ta litt frokost, og så skal jeg ut på her litt. Jeg har med fiskestang. Jeg skal se om jeg setter den opp. Så vi se hva vi gjør. Prøve å benytte oss av det fine været nå, før vindkastene blir for mye med båt. Eller så vi skal ha skaukebab i dag, med svinekjøtt. Så det blir godt. Tacoen i går var en suksess. Og kroner til dessert, den så jeg ikke komme. Så det var gøy. Det er flott sted. Så da sa jeg begynner å bli gammel. Uffa meg, ja. Snart 25, tross alt. Uffa meg. Hva sa du nå? Ja. Ja, ja. Det var ikke sint. Vi skal se om det flyter vi på med. Hvilken farge var den da? Blå. Det var det samme på. Wow. Den dukker plutselig opp sånn som Nina, når hun ikke sånn 2 dager før hun skulle dra. Og der ja! Det er 2 timer før hun skulle dra. Der var jeg bildene mine. For en tur. Ja, brillene, ja. Men du drikker alkohol, det er så drygg. Det er bra vi er gamle, Ingrid. Gamle, ja. Ja. Du er så astet på nettet. Stopper det selv.
Så da får jeg avstå på dette igjen. Vi må ha kallenavn på Linda. Vi må holde på å få Sabben. Noe i går. Hva var det? Sabben, faktisk. Hvorfor da? Hvorfor Sabben? Hun bare dykte rett og bare følger etter hva vi andre. Dritbra, faktisk. Hæ? Det er det, faktisk. Det beste er at du sier det, skjønner jeg. Bare dykte rett og slett. Jeg bare er med. Ja, takk. Det er hår på. Seven. Seven, faktisk. Enten Seven eller Sean, du kan velge. Eller Seven Sean. Det er Seven Sean. Sean eller Seven Sean? Det var Seven Sean. Det ble det faktisk. Jeg skal legge det på neste klipp. Seven Sean. Jeg trodde jeg hadde satt meg en som jeg kom og drikket. Ja, ja, ja. Så hvor den her kom fra, det vet jeg ikke. Smake litt på dette vidunderet her, da. Mm. Takk for røster. Mm. Det er genialt. Det ble ikke med, det ble ikke med grønnsaker, da. Det er i morgen. I god teller? Ja, det var mye. Nei. Konkurrenten i Vindegård. Hæ? Borti den hytta som vi kjørte på et lys, så står det en sånn trepinne, og hun spikta sikkert egg, og hun bare, se sauen da! Ja, den skumle sauen i Vindegård. Da er Linda ute. Og Katina der borte har kastet fiskestangen allerede. Mye vind i dag, så det blir spennende å se hvordan de klarer seg. Halli! Da har vi tatt turen ut på vannet, vi. Selv om det blåser, så vi tar en sjanse på at vi kommer tilbake. Vi holder til på en øy som er rett rundt den vika der. Og så prøver vi å padle oss litt inn i kriker og kroker for å se om vi ser noe fint. Så heng med!
Går bra, eller? God dag. Hallo? Hallo? I will survive. Jeg tror med den er åpnet over. Jeg ble satt av. Jeg er ganske i rett. Jeg var så sted. Jeg var så sliten. Du har sovet. Ja. 3-4 timer. Jeg sov ikke helt, ja. Jeg var litt på TikTok, så var jeg sånn... Og det merket jeg selv, det hørte jeg. Og så hørte jeg snorkingen av liksom. Ja, det visste at du var god. Det hørte jeg i går. Ja, dere... ja da, det var sånn der, noen ganger så var det sånn samtidig. Og så var det den, og så var det den, og så var det plutselig samtidig igjen. Dere får ikke lov å spille på samme lag til kvelden. Nei, nei, for jeg synes det her visste... Men var de ikke åpne, sa du? Det er noen av de som er der. Bomma. Det går til en drøm. Men jeg kleser på turen ut da. Ja. Nå er det. Da skjønte vi mye av det. Skjønte du? Ja, hun skjønte det sikkert. Masse paddling. Størl. Jeg tror ikke skjønte det faktisk ikke akkurat sånn. Det var, så, det var ganske tomt, men det var liksom... Det var liksom... Så blir jo de leise når jeg ikke skjønner, skjønner hva de sier. Ja. For de har jo veldig lyst til å fortelle meg, og så er det bare sånn, ja, men hallo. Denne. Ja. Da later det bare sånn. Ja. Ja. Skjønner! Åh! Åh, nå fatt jeg med baklommet. Hvordan var den? Kebabskene? Veldig, veldig god. Ja. Så tenker man liksom ikke på ting man ikke savner. Det er sånn fancy ord for typisk og sånt. Ja, en av dem. En reke eller to? Kan du bare pelle ut? Kan du, ja. Jeg blir veldig glad. Ja. Jeg liker sånn som... Det føles som lumpe med reksalat, men da uten reke. Men uten rekene? Rekesalat da? Nei. Nei, det er ikke reker i salaten når du kjøper den.
Nei, det er minimalt. Få, men det er jo en rekesalat, men da kan du like så godt kjøpe italiensk salat uten kjøtt da. Ja, men smaker ikke det samme likevel? Nei, det gjør du ikke. Den ene er rosa, den andre er hvit. Ja, du tenker rosa, ja. Vi er på vei tilbake til bilene, for vi skal si ha det til Linda. Som ikke blir med en natt til. Det er litt synd, men vi får oss en fin kveldstur. Var det nødvendig i dag? Nei, nei. Ja, ja. Ok, så vi har den siste country. Det er jeg 2 på 50. Hvis du vil ha den, så tar du den. Jeg vil ikke ha den. Jeg vil ha den. Det var tingene, men jeg vil ikke ha den. Jeg må få en stripe. Stripe? En stripe. Jeg tar en stripe. Ja, ja. Jeg har lagt meg på den også. Vent her, det her var ikke den andre. Nei. Nei, den der spesifikt den. Vet du hva det er for noe? Den er, jeg synes ikke den også. Det er honnikorn. Ja. Den var god, faktisk. Veldig god, den beste. Jeg liker ikke med crunchen. Det var den beste. Jeg liker ikke den crunchen så godt. Jeg fikk det i meg, men det var sånn. Ja. Ja, ja, da var det kvelden da. Vi har avlevert Seven Show. Seven Show. Det er så bra. Det er helt utrolig. Du forteller hvorfor, Anja. Fordi sauer er jo diltere, og kjære frøken Linda er jo en selverklært dilter. Så da ble det Seven Show. Stakkars hun. Hun er til og med egen kjenningsmelodi. Kjør på, Ingrid! Det regner, skal jeg si. Nei, regner? Ja, det er usannsynlig. Visste du det? Tuller du? Nei, jeg har fått flere dråper på hånda, faktisk.